c'est die, ja. Bis er skikkelig kule, det er på noe merke klær, ja. Selv om vi sliten, merker ikke vi det derfor. Vi har åpnet spritten og har mye mer igjen. Deler ut shotter som om det var våtter. Og vi skulle på vinterekspedisjon med noen skotter. Følger med sånn, har vi potter. For vi alt for kul til å spille vriotter. Glemmer hva vi tenker på. Vi tenker ikke mens vi går. Nei. Har du flere spill for deg? Har ingen chill, ja. Har du flere spill for deg? Trenger noe å finne på. Taxi til alle sammen. Vi skal ut og fiske i fiskedammen. Det ble så varmt her, de måtte utløse alarmen. Jeg har med min chummy Geir, se på den sjarmen. Alle mine venner vet ikke hvor de ble av, men jeg vet at de er her. Får vel bare stikke ut og se da. Men alle andre følger etter meg som om de vil bli med, så ta med alle hjem på nasj. Og du vet jeg tilbyr de pistasj.